Granka, granka, granka. Granka, granka, granka. Det var mye å gjøre og slapp for føre og is i hele Drammen. Så jeg lengta meg vekk til et varmere sted med unga og madammen. Jeg ringte til sjefen og sa som det var, jeg tror at jeg mister hodet. Og hun var kjempegrei og støtta meg og sa ja, ferie til gode. Ferie til gode, kan nesten ikke tro det. Mista nesten hodet, ha ferie til gode. Så jeg svippa innom et reisebyrå, der var det dyrt som bare scheisse. Men så huska jeg reklamen jeg så på TV om finn.no/reise. Jeg bestilte billetter på smarttelefon, det var bare å kjøre planka. For det eneste stedet i verden for meg var destinasjon Granka. Granka, Granka, Granka. Granka, Granka, Granka. Granka, Granka, Granka. Granka, Granka, Granka. Det som gjenstod nå før vi kjørte på og pakket oss mot stolen, var en liten prat med rektor om å få varna ut fra skolen. Så jeg dro på med en spansken som var muy elegante, at vi måtte reise langt av sted og feire 90 år for tante. Det faktisk sant det, vi må feire tante. Mucho importante, hun har mynt oss grante. Med billetter fra fin i innboksen min og fra skolen gyldig fravær, var vi klar til å reise i morgen den dag til 20 pluss.